Da har vi avholdt tidenes første kommunestyremøte i den nye kommunen vår. Og vi hadde jo verdenspremiere på det som heter Åpen post, hvor innbyggerne kan komme og stille spørsmål direkte fra kommunestyrets talerstol. Det var det faktisk tre stykker som benyttet seg av, det synes jeg var veldig bra. Det kom gode spørsmål, og det var viktige saker som ble satt på kartet. Så hadde vi en sak om frivilligsentraler, som jeg også tror vi fattet et godt vedtak i. Vi sørget for å styrke frivilligsentralen i Hof. Og vi har også sørget for å samle alt som har med frivillighet å gjøre under kultursektoren, så det tror jeg blir bra fremover. Så hadde vi to saker som vi ikke rakk, eller vi hadde 12 saker vi ikke rakk, men to av de var blant annet satsing på heltidskultur, og det var den saken vi hadde om markering av ny kommune. Det vil jo si da, at hvis du fortsatt har gode ideer til hvordan vi kan markere at vi har blitt en ny kommune, så kan du fortsatt komme med de innspillene, så legg gjerne igjen en kommentar i kommentarfeltet under her, så skal vi behandle det sammen med de andre sakene vi utsatte den 18. mars.